Hei, jeg heter Adam Armstrong, og så jeg er Latsabb fra splat.no, og så prøver jeg å selge den Etek 3-en som er på formen nå. Så jeg skal prøve å skyte han litt, sånn at alle vet at han fungerer. Så jeg skyter en pod. Fordi jeg skal spille i morgen og har ikke lyst til å bruke alle at jeg har akkurat nå. Så det er ramping her. Hjelper med litt luft. Som du kan se, han fungerer fint. Ha det!